Hei, hei. Norge står akkurat nå oppe i en stor krise. Den er både fysisk, det handler om helsa, men den er også psykisk. Det å plutselig ikke kunne være sammen, ikke kunne møtes sånn som vi pleier, det er en stor utfordring for mange, og ensomheten blir større. Så nå vil vi at du skal være med oss på en felles innsats, en dugnad mot ensomhet. Så nå kan du gjerne sende oss og merke det med hashtag si hei på video på Facebook, du kan sende på Instagram, du kan vise oss hvordan du sier hei, enten det er ute av vinduet, fra balkongen, når du går av toget, på toget eller på dagligvarebutikken når du handler. Lykke til!